Da skal vi se på hvordan man lager skjermvideo ved hjelp av Screencast-O-Matic. Husk gjerne på det at det finnes veldig mange ulike programvarer som man kan lage skjermvideo med. Dette er bare ett eksempel på ulik type programvare. Når vi skal lage de første videoene med Screencast-O-Matic og vi vil bruke gratisversjonen, så åpner vi en nettleser. Og så går vi inn på adressen screencast-o-matic.com. Kommer vi til dette vinduet. Og da ser vi at hvis vi bare vil sette i gang en innspilling, så har vi den store knappen som heter Start recording. Og da er det bare å klikke på den. Så vil det være en Java-applikasjon som skal sette i gang. Og hvor lang tid det tar, det avhenger litt grann av på hvor man har siste versjon og ikke. Nå ser vi at jeg får opp et vindu om at det der finnes en innspilling fra før. For sånn, når man har gratisversjon, bare bruker gratisversjon, så kan man bare ha én innspilling gående samtidig. Dette her er en innspilling som jeg brukte i krasjkurset på onsdag. Så denne bare tar jeg og sletter. Og da ser jeg at nå får jeg opp dette vinduet, som er der jeg skal ta og spille inn, så jeg kan sette denne rammen i forhold til hva del av vinduet jeg har lyst til å spille inn. Nå ser vi også her at siden jeg prater, så er her nå liv i denne mikrofonen, fordi at jeg gjør nå da en innspilling ved hjelp av et annet verktøy for å kunne vise dere Screencast-O-Matic. Da er det egentlig bare å tilpasse vinduet der man vil, og si at jeg vil ta bildet av akkurat dette som er innenfor her. Så drar jeg bare i disse hvite firkantene, justerer vinduet til der jeg vil. Og så kan jeg trykke enten Alt-P, eller gå opp her og trykke på denne record-knappen. Da ser vi her, og der er vi i gang. Og det betyr at nå driver jeg og spiller inn, og vi ser tiden går her oppe. Og da prater jeg og gjør de tingene jeg måtte ønske. Det kan være seg at jeg har noe gående inne i et OneNote-program, der jeg skriver et eller annet, eller hva det måtte være, mens jeg har min gjennomgang. Jeg kan også selvfølgelig velge å kjøre fullskjerm og bruke en PowerPoint-presentasjon. Når det er ferdig, så går jeg opp. Innimellom så trykker jeg gjerne på pause. Og så kan jeg, hvis jeg da ønsker, høre gjennom det jeg har gjort. Da trykker jeg på play, og der er vi i gang. Og det betyr at nå driver jeg og spiller inn, og vi ser tiden går her oppe. Og da prater jeg og gjør de tingene jeg måtte ønske. Det kan være seg at jeg har noe gående inne i et OneNote-program, der jeg skriver. Og så finner jeg gjerne ut at nei, her har jeg gjort en feil. Jeg har ikke lyst til å beholde denne innspillingen. Jeg vil gjerne spille inn på nytt herifra, at jeg stopper der. Så kan jeg, nå ser dere her nede, så står det Click anywhere to hide playback view. Så da trykker jeg bare i vinduet her. Og hvis jeg nå går opp og trykker igjen på record, så får jeg her et spørsmål. Do you want to truncate recording to position 0.17,5, eller vil du fortsette på slutten? Og da, hvis jeg nå velger å trunkere her, så betyr det at han fortsetter å spille inn der, og det som er spilt inn etterpå bare blir slettet. Så hvis jeg gjør det, så teller han ned på nytt, og her fortsetter jeg da innspillingen fra sekund 17 som var i sted, og så prater jeg gjerne videre på det, tar en ny pause, og jeg kan på nytt sjekke, sånn at hvis jeg nå da går tilbake igjen her, klikker, trykker play. Man er inne i et OneNote-program der jeg skriver. Og her fortsetter jeg da innspillingen fra sekund 17 som var. Og der hørte dere det bruddet som var imellom. Så her kommer jeg da inn på de tipsene som jeg ga dere i forhold til det kan være lurt å ta naturlige pauser og være stille. For da er det lettere å sette disse stoppene innimellom. Nå velger jeg å si at denne innspillingen var helt ok, så da klikker jeg på Done. Og da ser jeg at jeg får opp dette vinduet. Noen ganger åpnes det i et eksternt vindu, eller det åpner seg i nettleser. Da kan man
velge på nytt igjen og høre igjennom innspillingen en gang til. Og der er vi i gang. Og det betyr at nå driver jeg og spiller inn, og vi ser tiden går her oppe. Og da, hvis jeg da sier at jeg er fornøyd, så, og man foreløpig ikke har laget seg en YouTube-konto eller hva det er, så er det da å lagre det som en videofilm. Og her vil jeg anbefale dere å velge MP4, og rett og slett bare ta det i full størrelse. Da får du det i den størrelsen som du har spilt inn videoen. Og da er det bare å gå ned her og trykke på Save Video. Og da velger man seg et sted som man lager den. Nå legger jeg det bare i en mappe på skrivebordet. Og så kaller jeg den nå bare for testvideo, crash, kurs. Save. Nå er denne lagret. Da kan jeg gå tilbake igjen. Og da kan man etterpå velge å laste opp, eller man kan rett og slett bruke den videofilmen man har lastet ned her til å laste opp på YouTube senere. Og så hvis jeg velger den siste varianten, så klikker jeg bare på Done with this recording. Da får vi et spørsmål at dette vil slette fil på PC-en. Da er det SOM-fil som slettes, altså den fil som er tilknyttet Screencast-O-Matic. Og siden jeg nå allerede har lagret det i MP4-format, så er det helt ok. Og da åpner min videospiller seg opp. Vi ser en testvideo-crash-kurs. Og så ser vi at nede i hjørnet her, så kommer det med en logo. Denne logoen følger med så lenge man har gratisversjonen av Screencast-O-Matic. Hvis man velger å kjøpe Pro-versjonen, som koster $12 i året, så forsvinner denne logoen. Hvis jeg trykker på play, og der er vi i gang. Og det betyr at nå driver jeg og spiller inn, og vi ser tiden. Og det er den videoen som jeg har laget. Hvis vi da går inn igjen her, så har vi altså Screencast-O-Matic. Ved gratis konto, så er det bare å trykke på Start Recording. Ønsker man Pro-versjon, så er det bare å lage seg en konto. Så ser vi her på forskjellen. På gratis, opp til 15 minutter. Mens på Pro-versjonen, så er det nå åpnet opp, det var maks 60 minutter, men nå er det ikke satt noen grense. Og vi har her at vi kan laste opp til YouTube, vi kan bruke webkamera og eksportere til MP4 AVI og Flash. Og jeg vil som sagt anbefale MP4. Ved Pro-versjonen så kan, som jeg nevnte, ingen vannmerke. Vi kan legge på passord på de skjermvideoene som vi laster opp. Og vi har ulike redigeringsmuligheter med avanserte innspillingsmuligheter. Men det skal jeg heller komme tilbake til i en annen video. Så da sier jeg lykke til.